Kan du fortelle litt om turen? Ja, den... jeg kjente meg ikke særlig bra I starten. Første to timene, så synes jeg det var tungt. Ja, jeg hadde egentlig nok med å holde følge med de andre. Men så plutselig, etter en tre timer, så løsnet det litt, og da kunne jeg gi gass, og da fikk jeg luka, og så var det bare å holde den helt til mål. Hvilke ambisjoner hadde du før start? Det var å vinne. Det var helt klart. Ja. Det var ikke alternativ. Ble taktikken fulgt, eller improviserte du underveis? Taktikken jeg egentlig hadde var jo å kjøre hardt fra start, men det, når beina ikke var med, så måtte jeg jo finne på noe annet. Men det funket det også. Gratulerer! Tusen takk!